Ja, god morgen Samuel. Det var så frialigt att köra till Havnar i morgon. Jag kör till Havnar nog så ofta, men det var enda måten som är äckliga frialig. Ja, jag har i beskrifterna brev Judas här. Og jeg har alltid må si en två ting på en vei. Det første er at jeg har ikke hukset snakk om å gjøre det, så har det PowerPoint. Hinveien så har vi gjort et evelit som er sendt til henne, eller være sendt, eller hvordan det er. Jeg har valgt sånn. Og dette evelit i brev Judas her, alltid er det stitsta som kan gjøres om vi skulle ha en akkurat halvt fåvar iveskrifter. Og jeg atler fylgja her som nøkkelomta. Og man kan si at det trutjar iveskrifterna som brev i bort sunderøy er inngengur, avværing og kommande dømer, og så anmenning og etja. Og då så er at inngengur er vers 8-4, og avværing og kommande dømer er vers 5-9, og så er det anmenning og etjan versene 20-25. Og hitt som jeg ætla sier til er at Judas har brev, det har vi lyset av og av. Halvtid er jøkken alt livet. Det er kjøtt å lese, og halvtid jeg lyst det, så har jeg lagt mest til nøkker ting og ytter. Men det er ikke for nå at jeg er ferdig kanskje at det er sånn mer vi brev Judas her, så det er til for høyre det til her som er i stater nå, og bant av jeg, så begynner jeg på brev Judas her. Så vi har noen kan herre sikna til som jeg for jeg har finnet bort i år. Selv var det at jeg kan handle det over til tikk. Men jeg begynner vi å lese brev i Jøkno, og så færer vi i gang. Judas tjener Jesu Krist og brøver Jakobs til henne Katlaua, som er å elska og gode feir og varvart i Jesus Kristi. Miskon, frigjør og kærløyde fatle tikkon markfalt og i lod. Tid elskava, ta i merla nekv av hjerte å skriva til tikkara, og felags frelse okkara, så er med nøytan å skriva til tikkara vid anmenning, og med bergjast fyrir trunne, som øyna for atlar, er hinn høylevedgiven i hendur. Til nøkker mennesker hava snuksi inn, som lengst så gjerne skriva framan undan, at de skulle fatla under henda døm, godleis, og i misbruk av nøye gods okkara, til skamløse, og avnokta øynasta høvdinga, og Herre okkara Jesus Kristus. Men tau at til øyna for atlar vita til alt, skal det tau minna tikkun at Herren, etter at han hei frest falt seg ut av Egyptalandet, sattni øyde teg som tro ikkje, og at englenon, som held ikkje fast ved tikkensøyna, men gav opp sin egna bostad, heldra han faston og i avgjøn lantjon, under myskrenon til daumen i ståra det. Sommerløs er Sodoma og Gomorra og bøyene her rundan som har samme hatt som hese, driver hår og gjenko etter fremmanden holde, sette til 4 døme, vi til at han loja avviks eldstraff. Til å gjøre øysene hese av samme hatt, til genko i dreimon, dolka holde, vannvire herradøme og spotta dorder. Mikael iverangel hatta i sær til ikkje, ta han tratte ved djevelen, lika Moses her, at letja av han håande døm, nei, han sier Herren straffe til. Men Jesus spotta til som de kjenner ikkje, og til som de er naturen vita ans og dyrene og ikke vita hava, vi tog øya til seg sjálv. Vai taimon, de er færen ved kajens, hava for vinningsskuld kasta seg ut i vittle Biliams, og er gjengen til grunndar i opprøst til kåra. Hesi er skjerene ved kærlagsmålte i tikkara, utan at skammast halda det her varsle ved tikkon,
og fåra seg sjálv. De vatnleis skudj, fukande for vinden, trø, ber som om heste, frukt bør, tverfyr deg, rikt opp i råd. De vittlar havsbildjer, som skuma fra seg sånne ekne skam, vilfærande skjøttner, nya og natt og i atlar æver ta med gamtar. Hese verda øysene Enok kjente meg fra Adame, profeterar og sier, Herren kommer vi hinn mange og tusen høylo søgnon, at halda døm over ødlån og straffa ødlene godleise, for ødle godleise verk torra, som de gjør da, og for ødlene høre år til tala av møte i hånden, godleise syndere torra. Hette de som knarra og gremja seg om lotsøyn, og så liva til et listonsøyn. Mor torra talar hukme av i år, tåa teg for vinningsguld, smikra for falsk. Men tid elskar av, minnest årene og i framan undan tala av apostlon Herre okkara Jesu Krist. Tar satte tikkun jo at av sørste døvun skulle komme spottarar som genga etter godles listonsøyn. Hette teg som skilja seg fra, naturlige mennesker som ikke har anda, men tid elskar av. Oppbygge tikkun og høyleia så trygg tikkara, bygge og i høyleia andan. Og halte tikkun såleis og i kærløyga gods, med at de bygge etter nage Herre okkara, Jesu Krist til evet loiv. Og tale summe til rattes, tog til ivast. Frelse i ånder vi ruiva teg ut ur eldenon, oppat ur øren skulle til miskunna vi øtta, så til heta enta hin av holdenon dolke av kyrstel. Hånden som menter at varvoita tikkun fra fatla, og leta tikkun stuja fram for dordsøyna, avlastande og i glede, hånden, hinnon øynasta gode frelsar okkara ved Jesus Kristi, Herre okkara, tilhører dord, hatik, styrkja og måttor, framan undan allare tøy, nu og i allar æver. Amen. Ja, jeg vet ikke om til å lese Judas brev, ta råkning bare vi. Anke tog i før. Det nekkar som har bo på, eller kan si hva det hoksa om, ta det lese Judas brev. Hva legger jeg det mest til? Hva har det lagt mest til? Det stått. Men her stendt nek hvor, ja? Hvor hesne Judas? Han kjentes Judas. Det Judas Iskariot, han som sveik Jesus. Og Jesus heier tvær lærersveinar som bare til Judas. Men til kvarsna tøyma. Vi leser om minnes med rett, 6 imiska Judas her. Men hesen Judas som skriver dette brevet, han sier bror Jakobs. Og hver var bror Jakobs? Og jeg husker at jeg har syntes kjøtt samarbeidet her. Men Jakob, han var bare ikke Jesus. Og til å si at her Judas bare ikke Jesus etter holden. Etter om vi tenker det helt rast, han holdt bare ikke Jesus. Det Jesus, han feir hans var god, mamma Maria, så tar kjent Jesus. Men jeg hadde også om at brøvene til Jesus, vi leser omtar til dem som i Matteus 13, 5, og Markus 6 og 3. Men brøvene tror ikke av Jesus. Åren opprøst Jesus. Det at han var opprøstende. Vi så ikke Johannes 6, 5. Ta brøydes dette her. Så vi kunne huske som så at Judas for å skrive dette brevet, og Jakob kunne også Jakob skrive Jakobs brev, at det ganske spennende å vite hvordan det er å være både Jesus her i heimen, i familien. Og kanskje Judas kunne sagt fra om henne bodja sønn,
som han vaks opp ved, som alla tøyna vær, jeg var ikke arves, men han ble ikke ytler, og alt det som han gjør det var så godt, og så gjør. Men Judas, han har nekka hjärsta, nekka tungt av hjärsta, jeg skriver om til han byrjar. Så Judas, sa brevet, skriva av Hesson, bodja eller halvbodja Jessar. Og i vers 2 sier han om dette at miskunn, frigjør og kærløyde fattelig til og markfalt i lot. Miskunn, vi kan si ta hitja vid oppa etter, og frigjør til det innvarstes, og kærløyde til det som vi virkar ut etter, utsyn. Og miskunn hettar at få at det som ikke er oppe på bor. Nøye og miskunn. Nøye til tar vi ikke få at det som vi tar oppe på bor. Slappa undan, vi har vist nøye. Og miskunn til fra ferien som vi løyta i himmelen. Og dette som Judas innskjør visen her at det som urslit at det miskunn, frigjør og kærløyde som etter tjokk. I vers 3 så tar han byrjar å skriva, tar det heter at han la hun nekka hjärsta å skriva om felags frelse okkara. Men så ser han seg nøytan til at gjøre til vi anmenning om å berjast for trunne som øynafer, for atlar en høyle ved givne henter. Hva det som han tåsar om her? Å berjast for trunne som øynafer for atlar en høyle ved givne i henter. Ja, brevet til Judas kan si at det et råp om at færre i bardet. Og hentan tryggven som øynafer for atlar en høyle ved givne henter, det hettar. Ta oss med evangeliet og trunna til alt det som hører til til. Vi skal til årgods. Alt det som hører til evangeliet og sannløykene her til. Læren til apostlene. Ja, alt dette uitøy. Så hentan tryggven som liten hinn høyleva og i hentur. Det evangeliet, hva det og alt det som hører til det. Paulus sier østene, tåsar nevner det ofta om alt det som hører til evangeliet. Atlans handlagan alt ragods. Det å si at evangeliet tar tåsa om etter, hvordan mennesker kan bli frelst, så det trykk på Herren Jesus, men så hører det andre på her. Det ender ikke her. Så det alt alle sannløyt, årgods, læra. Og så kommer grunden til dette her, i vers 4. Tøy, nøkre mennesker hava snukt seg inn. Det var alt i hugsaie som kanskje lykke har vi hovedvendt atter til. Judas, kjentast det Iskariot, han som sveik Jesus. Her i vers 8 tåsar hesen Judas om å være varvart Jesu Kristi. Og kanskje vi kunne hugsa at da Judas skriver dette brevet, så var han det var Judas Iskariot, han som sveik Herren, velkjent å ta oss. Og vi kan si at av lærersveinen, Jesus valgte 12 lærersveiner, han var en av tøym. Og kanskje har Judas haft til i hova, jeg vet ikke, så snart hos jeg, men to som heter var varvart Jesus Kristi. Så kom spyrir jeg, men kikkseida så vi til Judas som sveik Jesus, hvordan var det her? Kom til han ikke varvart han, eller hva nå vi tog? Ta hugsa om Judas Iskariot og hva han opplevde.
så var han sammen vi herren og hinnan lærsvein. Til å si, disse undrene som Jesus gjørte, det var han vittne til. Det som Jesus talte, det hørte han. Han var vittne til det. Og vi så ikke øsne at Herren gjør det seg støren, og ikke avmerk, men at han fer etter fer avværet Judas, og visste Judas at han visste støvene som Judas har i hjertet. Dette var ikke rett. Og han ble vi lykka inntil han var svitjen og ikke semane. Til dømes, og vi leipa syndrom og sier at nå kommer til å takke endan av hesten her hendingen. Ta det var å sauna sammen om det søgnaste kvalmåltøyna, og Jesus for at loja. Ta enda rett til Jesus under biten, og sier at til han som sviker meg. Og tar han for sted, sier vi han til som gjerst, gjør det kjøtt, og så østene og ikke ser man det tar jo Judas kommer her og sviker han, vi har gjør noen en koss, da sier han, viner vi han. Judas var sammen ved lærersveinen, men han var en falskur lærersvein. Han var sammen vidt av ham, fylltes vidt av ham, men det som var hans hjerte, var også det som virka i tjøkken hender hans. Til dømes hei han pening gjennom hender, kassan, kan vi si, ta futjarlige, tja Jesu lærersveinen, og her stjål han på sjur. Og vi kan si at livet tja Judas Iskariota endar syrkjelitt, tog han tekst egna liv. Judas Iskariot, han er en hjärsta trobeløyka. Det var ikke til at Herren ikke kunne varvøyta og verje han. Men Judas ville ikke. Han valgte noe annet. Ta Johannes bygge for søgnen, ta Jesus bygge for søgnen, ta nøytren sier 2 imiske år om at vi er verja og varvøyta. Og Herren vet varvøyt hånden, ødel bøten hans herre, og det kan ånden gjøre nekka vi. Men Judas var ikke en av tøymen. Vi kan si at han var den første falske lærersveiner. Han var midt i midtelen hesar seg Jesus, og lukka var han ikke en av tøymen. Men for de fleste og enda for lærersveinerne så han ut til å være til. I øtlen før en av tøy. Og tøy, hesten her traveren ganger også atter og Judas av braun. Vi venter atter til etter vers 4. Tøy, nøkker mennesker har snukt seg inn, som lengst siden skriver om, framan undan, at det skulle falle under henda død. Til å si at det som Judas er inne i her, det er at han vet ikke noe som kanskje ikke lagt å få eie av på en av veien. At det er noe som har snukt seg inn. Og dømeren, som tar kom alloja, han er sagt det framan undan. Jesus sier til dømes, og Johannes tror, at han ikke tror langt dømt. God har gjort av, hva for å hente av et tøyme som ikke trykker. Og han sier det seg her, og det som er sånn til jeg kjenner, eller felagsnevneren, er at jeg er så god leis. Men det stender om til at jeg misbruker nøye Guds okkara til skamløse og er nok det øyneste høytinga
og Herre okkara Jesus Kristus. Vers 4. Nøyen. Hva atlanen vi nøye gods? Når virkar hon som hon skal? Hon drever hjørstene til Kristus, og vener okken opp, leser vi den avnakta alt godløs. Nøyen her, som Judaskjøren, hon virkar på en helt annan måte, eller vil brukte på en annan måte her. At misbruka nøye godsak eller skamløse, til å si at han rette maten som nøyen virkar på, at en tryggvande lever et takksamt liv, og i høyla løyka, samfla vi Herren, og livet vil ombrøtt, til mer og mer lujast honom, han virkar ui okkon, så vil han brukt til som en ombering fire, en skøyvan ætbor. Han misbruka nøye gods okkara til skamløs. Her taler han om bæge, og sier det er seksuelle syndene og annet. Til å si at nøye gods vil brukt som ombering, ja, god nøye rykker, tog kan ikke gjøre dette her. Og så er. Til å si hun er ventet høtt fullkomlig, ja. At det som øyer at dreie okkara hjärsta til god, brottelig en ombering for å gjøre noe som fullkomlig skøyft. Så kommer vi til vers 5. Og nå vi i sånn her som øyder avværing og kommande dømer. Og vers 5, her nevner han kommer noe trolig avhver døme. Han sier at men til å til øyne for vi alle vite at jeg skal til å minne teken om at Herren, etter at han har frest falt ut av Egyptalandet, søttene øyde de som tror ikke. Hva det som han tåsar om her? Ja. Israels folk var i Egyptalandet, og God løye til ut i Egyptaland. Og han gjør det der vi sterskere hånd leser vi. Og Aren, så henter en rikva, og han ble løyt ut i Egyptaland. Jeg husker det ikke om, alt det som beie falt i Egyptalandet, og Israels folk, og den håperen som får ut ur Egyptalandet, hadde opplevd hvordan Moses og Aran var kommet her, hadde båret, og båskap fra gode, og så var det så løs. Men det skulle nekk til at jeg fikk løyve for ut i Egyptaland. Men så fører det. Men det som Jodas inne i her, det at det er sånne håperen som fører ut i Egyptalandet. Ja, hva stender her? At det var bjerga ut i Egyptalandet, men søttene, øyte de som tror ikke. Så sånne håperen som får ut av Egyptalandet, vi skal til øyn skære, samkommene, som er øymørsk, kan man si, så falskene. Men det var tvei slø av folk, og vi hittet etter hjertet. Det var de som ikke tror. Og vi så ikke atter, hvordan de var til en veldig antropoløyke. Det var ikke bare, vi leser om at det var blant av håper som får ut ur Egyptaland. Anker, kom også kunne helt i at ja, men jeg vil feien slippe ut ur landen her og så var mulige for jeg prøver noe annet. Og anker ganske helt at det domte vel Israels folk, jeg vet ikke. Men for vidt han, for på i fylk. Så får det ut ur Egyptaland. Så kom første rønten, og vi legger merke til at hver for det stender av, så det anker som grenjer. Og det søtt og fløyre for, altså, at de kommer ut ur landet som fleit i mjölk og honensjen.
det passar ikke, det landet til skuld til. Og så sa de om at hadde du bare døy her i øyemørsen, og så vi er. Og fer etter fer leser jeg dette at de frøsta av Herren sverre i bønnen tørra, og atlan veien i jøkken, til så skuistalpan, og det igjen, eldstalpan og nattena. Vi kunne spørt, hva mer hadde bruk for å prekvå? For jeg så ikke at dette var veldig god som løtte til. Men vi er med oss i bøk, kapittel 12, og i 4. Mosebok, kapittel 11, så nevnte dette her, og hadde vi best øy. Men det som hender er god, han sverer bønnen tørre. 4. Mosebok 14, nå er det kommet til Kades Barnea, og njøsnerne er faret inn i landet, og jeg var kanna landet, tal njøsnerne, og tar suttje til landet, og sier, ja, det er rett, at det flyter i mjølk og hundent, og det har enda nekka av avvaksen og vissar, at men tutsi av oss nere njøsnerne, tar tås av ilt om land i middelen falsk. Det er bare Josva og Kaleb av hessen her 12 njøsnerne. Og i kapittel 14, i 4. Mosebok, ta for öll samkomma fra vers 8 er råpa og skrutja, og falsk græt alla nottena. Hugsa dekko? At det får råpa og skrutja og græt alla nottena. Alle usja som er knarra av innan Moses og Aron, all samkomma sier vittar, høtte vi best døy i Egyptaland, etla her i øyemørsen, og høtte vi være deg. Og god, han sier tid skulle få svær oppa tikkara bøn. Og i vers 4 så gjør vi at det er fullkomna i vårt vrekanen av den tog som er gjør fyrir deg, i vers 4. Da sa det kort i anna, lett jeg åkken velge åkken forman og vente atter til Egyptalands. Utroligt. Vers 5, da fotlo Moses og Aron nyer og alle seg framfor alle samkomne og Israelsmann i sauna i samme sanna vært. Han visste godt at det her er avmetelig alvorlig. Men så kommer god og sier at tid til få av svære på tikkara bøn. Moses fyrir forbund for falskja, men i vers 20 sier han, ta seg Herren, jeg skal fyrtja ta imot såle som to byer, men så sats med livet, og så sats med at gjøren skal ha fått av dårlig herrens, skal angen og ætlen mannen og jeg har sett dårlig på mine, og tekjenne og jeg har gjort i Egyptalandet og i øyemørsene, og som tog ferier, har frastet meg og ikke vilja hårdstret på mine, angen at han skal få land i Asutja, som jeg vil øye har lova fedren tarra. Så Joda sier at sjølten til å være bjerga ut i Egyptaland og fylltes vi hinnom at du ser alt dette i øyemørsene så er det god til deg som tror ikke. Så i middelen hentan håpen så var det folk som omgang tog var frelst. Det er slett ikke skjedd så et alit av Herren. Og så nevner han i vers 6 og at englene som held ikke fast ved tekensøyna man gav opp sin egna bostad held han fast i avgjøn lunchen under myskronen til daumen hins ståra det. Da vi kommer til hettar, så leser vi rettelig fitt i Bibelen om enklar. Og vi har fallnar enklar, og så tar enklene som er det tjenende andar gods. Så leser vi begynnelsen av brevbrannen.
kvarjen tjena deg, tar som arbeids til frels, som tryggvant. Mittel anna. Men her tar han og fallnar enklar, til å si at tar enklane, som helt ikke fast for teknsøyna. Til avhåverst at her vi enklene, og det er et annet sted som kanskje beina kommer i okkara hoa, ta vi lese det her. Men byrjanen til dette fallet, det er ein angel som så fær nekrar vissar. Og vi leser om det i Isaias kapittel 14 og i Esekiel kapittel 28. Vi kan hitte på at det støyne. Isaias kapittel 14. Isaias 14 og fra vers 12. Nei, Isaias 14 og vers 12 sier tjejondra. Nei, at du falst av himle, lysande morgonskjøttene. Nei, at du var felter til gjerrar, falka kuartøyn. Du var han som sier i hjertatøynen. Jeg skal føre opp til himmels, høgt over skjøttene gods skal jeg røyse ha sett mot. Jeg skal sette meg av goda ting fjallet itst og i norr. Jeg skal føre opp om skuiborgsene, jeg skal gjøre med henne haksta lyka. Nei, og i deg røyse skal du være støtt og nyer, nyast og i grøvene. Og så er det i Esekiel, kapittel 28. Esekiel 28, og det er fra vers 11, så er 848. Og Herrens kom til moin, han sier, menneskesånner, teka syntja sorgarsang om kongen og Tyrus. Sier vi igjen, så sier Herren, to som vart innsiklingsvel, fyrirskipa bygnings, fotler av visdomme, og fullkomne verkerløyka. Og i eten, orsdagare gods, boet to, allsins døyre støyna var klatninger tøyn. Karniol, topas, jaspis, krysolitt, sjauam, og nøks, safir, karfunkel og smaragd. Her har tatt gull, trummor og fløyter tøyna våre, og i fotlen arbeid tjatt her tandea, to var skaptor, stauet her til røyar. To var salva vår kerupor, som gav luft, og jeg sette til å ha et høyleia, goda fjall. Her gjekst du mellom skytjante støynar. Anki vera finnast både tøynon, fra tøy degi til var skaptor, inntil euratvis var funnen tjatt her. Vi mykla handletøynon varst du fotlor, innan av euratte og til syndeie, så vannhalka jeg til og rekte bostor av goda fjallenon, og jeg gjør det til ankis to keruberen som gav luft, så du slappst ikkje være mittlen hinnar, skytjante støynarna langur, hjärsta tøyt. Hukk med hva jeg ser av vekerlaga tøynen. Vi ljøma tøynen for komst til visdom tøynen, jeg kastet til gjerrar, jeg leie til 9-4, Asian konga så tar konto skoa til. Vi mongo mistjeren tøynen, vi øvratvisa handletøynen vannhalga til å halsidømmer tøyner, tøy leti eldgenga ut fra her, og han skal øya til, jeg gjer til å øska hjørne fri eion, allra og i suttja til. Bibelen, og i 3. kapitlet, her møter vi djevelen, ormen, og i de 3 søgnaste kapitlene i Bibelen, i oppenberingsene, så kjør vi hvordan vi endelig hans serverer, og at han vil gjøre det til ankjes. Men i midten hans bæge, så er han ekvelige virken. Og vi så kjør her, at innlitt, oi, hva det hendt, at det var hukmau og hjertanon og hesson ljósins øyngle, eller Lucifer. Så hendes hesson salva kerubenon, som gjør det til at han ble
starter nyer av søgnen har sagt til det her som han vær. Tøyen det trykker til enda. Ja. Vi kan halda av framvisning. Jeg vil lykke til dette livet vi satana. Til at hukk med av hjertan han ville sette seg opp om eller gjøre seg god til lykken som var hans fall, altså stolt løyt. Og vi leser at det var nekver enkler som fylte honom, og rikvevis, til å si at han som natura ikke som god. Han skaptor, han skapt enklavera, og til å si at han ekvelig avmarskavlig mån til god. Han ikke allvitande, kanskje være ødelstående senn, og så framvegis. Men hivin så hever han hessa hjelpar enklande tjasser til å fremja sin vilja. Og vi suttja til dømes hans virksemi i middel anna og i Efesosbrevnen, kapittel 2. Her sier han i vers 2, han tåsar om at vi og gjør livande, vi som deg i mismen synden okkara, som du av levde ui etter, så kommer det, tøyer andanon, og i hessen heime, til 8, etter høvdinganon, over hervaldenon i luftene, til det neste, og andanon, som nå virkar, og i bøttenon, avløtnesens. Så ikke at her til økje, her som han virkar i nå. Og det som han gjør, i hans samband med menneskene, det det som leser om i 1. Mosebok kapittel 3, at han kommer i hessen lydgjennom av en arme, men det sånn her angelen, sånn fallende angelen, djevelen til Satan. Han i mis navn, som lyser seg en og ganske feie liknarinnar og så framvegis. Han kommer og frastar av, og det første som han frastar henne vi, hever nå, eller til etter her, hever nå god sagt. Og vi kommer alltid til det som Jotas sier her, at her må vi bergast for disse trunne. Vi bergast ikke for akkurat frelse. Det er vi trunne av god, så det er avgrøtt. Men disse sannløgjen som hører til evangeliet, det er kun evangeliet, alt rakos og årgods. Långa byrjar vi, første samband med menneska, sier han, hever nå god sagt. Og menneskjan fall. Og i velaganon, kan man sige at menneskjan kav så et valg iver til Satan. Det stender at det som vi sikra i av, treale tesser og varner. Det var syndafall. Men så det evangelium krossen som løser oss. Men jeg halte vi rundt på det så tett, som du gjør med til vi tar fall noe enkelt nå. Men til å si at Satan, at det heier sånn opprørende her, til nek vil ikke vite om samband vi til. Men hette til at han fattelen, hukk med og stolt i hjertan og vil gjøre seg selv god til lykke. Det var hans årsøk til at han fall. Så vi blir etter om et kvarter.